filmer ikke når jeg stemmer. Da driver vi ned I... Ja, tiden det går. Da driver vi ned I kjellerstua med litt gitar. Siste låta med gitar. Skriver med litt spøttorgel. Dette altså Korg 6-3 fra 1975, en av de første portable versjonene av den jævlig digre saken her. Fordelen med Korg 6-3 jo at den har jack-output, og derfor kan jeg koble med fuzzpedal inni fenderen. Det her det jo bare Leslie uttak. Det går an å modifisere den selvfølgelig, men den helt original, så det. Da det mer lettelig. Nå skal vi spille inn litt fløyte. Rock and roll. Ja. Tre, fire, da, da. Der kom pausa. Hvilken tonart det går I veien? Hvilken tonart jeg bare finner ut. Skinnende og pen.
Ja, nå lukter jul. Goes to the bank, but she holds out a dollar from every deposit, cause this is that. Well, it's been all unit. Anyway. A silver bone mistletoe time. Spirits are high, goodwill and good cheer. We're putting the tree up, the kids shouldn't be up. Take Nick says giddy up to Dasher, Dancer, Blitz and Prancer. This is that time of the year. Dumpling and goose and pudding and pie, perfect excuse to go right off your diet. Cause this is that time of the year, a holly and jolly old time. Snow on your roof, your face and your shoes, and presents that you'll never use. Grandma is ready to, so she comes. Da har vi litt syvmaskinolje. Og så det selve motoren. Jeg tenkte jeg skulle ta en biltur. Men bilen er snønnende.